til ennå en Hans Solo Let's Play av Botanicula. Som dere kanskje så i går, så var dette et ekstremt skjermende spill, og jeg tror dette kommer til å bli min favoritt for tida. Det er ikke noe bak her. Nei. Får gå videre. Nei, kom hit. Piu, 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 piu. Jeg skal sikkert ha den oppi der jeg trenger der. Kom igjen, nei. Kom oss bak igjen. Piu. Piu. Det har vært mange små unger av hoppeteng. Hva er det for noe? Er det paraplyet? I am your god. Do as I command. Kom igjen, alle ditt et. Alle som er opp til hjørnet der. Lå! Gå videre. What? Wow! Hei, lille kvist. Oi, her er det egg. Skal det være fugler? What? Wow! Det der er ikke en fugler. Der er en jævlig. Der er du. Kom igjen. Skal du hit hit? Kom hit. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Kom hit. The fuck is that? It's a key. En av seks nøkler. Det er litt sånn rart. Ekstremt mange der, og så er det litt grann her, og her borte ingenting. Det er bare blup, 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 blup. Pew! Det er så creepy ut. What? Selvfølgelig må det være pin. Masse tyng. Ok, what? Hva
Damn it. Okay. What is the point? Oh yes! Yes! Ta den, die! Men nå kommer han. Å nei. Prøver vi faktisk tilbake igjen da. Jeg trenger 5 stykker for å åpne denne reiken etter. Holy shit, what the fuck is that? Kommer han igjen? Jep. Du kommer og gir meg 2 eller blir bank. Det sier jeg dere. Store svarte. Pinnsvinkongla. Mygg. Oi, den vil jeg ha. Oh no, what the fuck? Han blir å spise oss. Ey, dudes, han blir å spise oss. Han blir bare å kjøre over dere og bare om nom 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 nom. Ser du det? Kanskje man skal prøve å blande den her med den. Nei, hva du gjorde? Kom igjen, et den! Hva i helvete? Ok, nei, det går ikke. Der! Åja, ok. Man skal dytte den uti. Nei, gå bort, din store amøbe! Dette var jo helt amøbe, da. Du. Nei, ikke der! Vi tatt det her. Treet her, det pust tydeligvis. Sånn inn i et helvete, ikke bare sånn som vanlige treer. Nei, slutt! Gå bort! Slutt å mobbe! Nei! God damn it! Så jeg må ned. Slutt å mobbe! Når jeg blir stor, skal jeg få broren min til å banke deg! Stigge amøbe, unge! Jeg tror ikke den liker å bli kalt amøbe. Jeg tror kanskje foreldrene dine kaller det. Tenk hvor ondskapsfullt det er. Joho! Uh-oh! Hva er det her? Er det et kart? Der! Det fløy! Skal sikkert rent til senere. Wow! Den her spiser hva som helst. What?! It's bigger on the inside! Og med det
det tror jeg. Vi ser dagens episode av mot Svanikola. Det er over. Det gjør for ikke godt som... Følg med i morgen for en ny episode av Botanicula. Botanicula. Yes.